En vanlig oppgave i geometri er å konstruere parallelle linjer. Og ofte blir det sånn at vi skal lage parallelle linjer i en bestemt avstand til en linje som vi har liggende. Så først lager jeg linje her mellom to punkt. Og la oss si at jeg skal lage parallell til denne linja, som ligger over den, som er 4 centimeter over den linja. Det første jeg gjør er å lage normalt i denne linja. Normal linje til denne. Og så lager jeg linje med bestemt lengde. Linjestykket med bestemt lengde, og det linjestykket skal ha en lengde, ikke derifra, men herifra, på 4. Så kan jeg lage en sirkel, definert med sentrum og periferipunkt. Trykker på C, så går jeg bort til det. Og her oppe vil jo den parallelle linja måtte ligge, så jeg er nødt til å finne skjæringspunktet mellom de to, så jeg går hit bort. Og så tar jeg skjæring mellom to objekt. Det er mellom det og sirkel. Da har jeg punktet F, som er helt riktig avstand til A, den linja med AB på. Så da går jeg til slutt her borte på parallell linje. Trykk på punktet F, deretter på denne linja, og da har jeg fått den parallelle linja ut etter. Så sånn kan man konstruere linjer i en bestemt avstand til andre linjer som er parallell i GeoGebra. Vi lagrer den. Parallelle bestemt